Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Liverpool har startet sesongen for rikene I Premier League, og nå det også klart hvilke lag som motstandere I Champions League. Og for en høst dette blir. Anfield skal blant annet få besøk av Neymar og Mbappe når Paris kommer på besøk, og også Napoli og Røde Stjerne I Liverpools gruppe. Med meg I denne fjerde episoden av The Cop Out-podcasten har jeg, Arve Vassbotten, med meg ansvarlig redaktør I supporterklubben Torbjørn Flatin og supporterklubbens daglig leder Tore Hansen. Hva dine første tanker om Liverpools motstandere I Champions League, Torbjørn? Det ble ganske tøff trekking, det må jeg jo si, selv om skjørtelit da når det gjelder Liverpool I Europa ganske høy. Så skremmende var det ikke, men du ville jo forvente at du ville få et topplag fra den første seedingpulja og sannsynligvis få et veldig overkommelig lag fra den fjerde. Så det sto veldig mye, synes jeg, på den andre seedingsgruppa, og der ville jeg vel helst ha slepp I Roma, Napoli eller Dortmund, og så fikk vi Napoli da, så det klart det blir tøft, men jeg synes det ser spennende ut også, fordi at det litt, det motstandere som vi ikke har møtt så veldig ofte, og det en del poenger her, så at jeg tror det kan bli veldig artig, altså PSG jo blitt en sånn ny, sånn superrik klubb som vel egentlig ikke helt har fått til å gå på skinner. Nå skal de ha Thomas Tuchel som manager som da overtok for Klopp I Dortmund og var med å tape 4-3 på Anfield. Så det blir en veldig spennende duell. Jeg sikker på Jürgen har rimelig bra peiling på hvordan han ønsker å spille fotball. Når da I tillegg har et lag med, som du nevner, Mbappe, Neymar, Cavani, så blir det artig å få på Anfield I starten. Napoli har fått Carlo Ancelotti som manager, og vi avslutter jo gruppa med PSG borte og Napoli hjemme, så det kan bli en veldig spennende avslutning. Og mens Røde Stjerne vel forventet å være bondlaget her. Men det som jeg kanskje synes verdt å nevne som noe positivt her, at vi begynner hjemme mot PSG, og vi avslutter hjemme mot Napoli. Det bør tale til vår fordel, føler jeg. Kanskje ikke minst at vi begynner hjemme mot PSG, hvor jeg tror Liverpool har kommet bra I gang med sesongen. Så det absolutt noe å se frem til, selv om det kommer nok. Det lukter at det blir tett og jevnt, og blir spenning helt inn her. Hva med deg, Tore? Hvilken kamp gleder og gruer du deg mest til? Jeg tenker litt sånn som Torbjørn, sånn som han sa avslutningsvis her, at kanskje datoen og hvem vi spiller mot først og hvem vi spiller mot til slutt kan bli viktig. Og sånn sett synes jeg det var greit å få den hjemmekampen mot Napoli til slutt, sånn at du på en måte har mulighet, eller I hvert fall større mulighet til å styre det resultatet selv med fordel av hjemmebane hvis det skulle være nødvendig å vinne for eksempel for å avansere og gå videre. Men klart, det jo litt som egentlig alle sa etter trekningen ble klart, at vi I det beste selskapet I Europa. Vi vil få tøffe motstandere. Og jeg tror også mange av disse lagene frykter å møte Liverpool, ikke minst på Anfield. Men hva tenker dere? Hvilket lag favoritt I den gruppa her? Jeg vil kanskje si at PSG en snev favoritt, men jeg føler jo egentlig det tre lag her som kjemper om de to plassene til å gå videre. Men kanskje PSG en snev favoritt og Liverpool en snev favoritt overfor Napoli kanskje, så jeg føler jo at det minst 50% sjans for å gå videre her, altså, men det ligger litt I lufta at det de tre som kommer til å kjempe her. Hvilken rekkefølge ville du satt dem I, Tore? Ja, jeg ikke uenig I det altså. Det som kanskje jeg også kunne legge til I forhold til Napoli, da, det jo det at det var vel I 2010, når vi spilte mot det sist, så ble det en veldig stygg batalje der nede før kampen, med litt sånn som vi så med Roma når de var på Anfield. Det var mye slåssing og bråk. Folk som måtte på sykehus, folk som bokstavlig talt tar arv for livet etter knivstikking. De såkalte ultras var jo ute etter alt som kunne minne om engelskmenn den dagen, og til og med cruise-turister som gikk I land foran båter ble angrepet, så det har blitt en litt sånn
kamp som har blitt snakket om lenge for de som, som reiser på bortekamp i Europa. Er det på en måte den tøffeste bortekampen her, både når du tenker da med det som skjer på tribunen og den atmosfæren som skapes både på godt og vondt da, men er det den kampen vi bør frykte mest sånn på bortebane? Ja, kanskje. Det nok det altså. Det har ikke skjedd så mye i italiensk fotball uten å henge ut alle klubbene altså, men jeg var i Roma for eksempel i vår, og det var et politioppbud uten like. Det er nesten skremmende å se hvor mye som kreves for å bare spille en fotballkamp av og til. Mm. Så jeg tror nok dette blir nesten på samme nivå, selv om det er en gruppespillkamp og ikke en avgjørende kamp om en Champions League-finale. Torsdag ble jo den store trekningskvelden for Liverpools del, der også Liga-cupens tredje runde ble trukket, og der dro vi om en Chelsea opp av hatten. Hva tenker dere om det? Nei, det var jo ikke noe drømmetrekning det heller, for så vidt, men det regner jeg med at Chelsea heller også vil si, men jeg hadde jo egentlig håpet, for å være ærlig, så lett trekning som mulig, også fordi at jeg føler at det er en kamp som det kunne vært dårlig å benytte av troppen og gitt folk som ikke har spilt så mye i startoppstillingen en sjanse, kanskje gitt et par unge gutter en mulighet. Nå vet jeg ikke hvordan Klopp kommer til å gå til denne kampen. Vi kommer sikkert tilbake til det, men det er klart nå etter landslagspausa så kommer det til å bli et kjør av kamp her. Så han er nødt til å bruke troppen, og det er vel naturlig at da Liga-cupen blir en av de kampene hvor han bytter en del. Så blir det spennende å se om Chelsea gjør det samme selvfølgelig. Men det er klart, blir vi høyst sannsynligvis preget av det, at han føler at han må ta ut et nok så sterkt lag i den kampen der, så det var ikke veldig gunstig for så vidt, men altså, det positive er at vi er hjemme da, og vi har hjemme først i Champions League også, så at det er klart vi har kampet på Anfield, så det gjør liksom litt lettere, føler jeg. Men det er jo litt et kampprogram vi snakker om her da, altså etter landskapspausen nå, så er det da 7 kamper som skal spilles på under en måned fra 15. september til 8. oktober, og på toppen av det så ser altså kampprogrammet slik ut. Tottenham borte, første kamp i Champions League mot Paris på Anfield, så Southampton hjemme, Chelsea Liga-cupen hjemme, Chelsea Premier League borte, Napoli borte, og så Manchester City hjemme før det ny landslagspause. Føler du laget er rustet til å takle det som kommer nå, Tore, og hva tenker du om Liga-cupen i det kampprogrammet der? Det er klart, det var ikke perfekt å få Chelsea, men de har også tett kampprogram, så de må nok se på hvem de bruker når de kjører med reise på Anfield, og det er en bra motstander, så vil nok begge lag bruke den kampen til å rullere litt. Det synes helt klart. Det som er litt merkelig er jo kanskje at Klopp ikke har brukt flere spillere til noe enn han har gjort. De som har kommet inn, det er ofte sene bytte og bare fått noen få minutter her egentlig. Så det er klart at i en kamp til nå, og så er det pause, og da begynner det kjøret du snakker om, og da blir det jo spennende å se hvem man henter fram eventuelt. Mm. Det har egentlig vært et sånn litt unormalt kampprogram nå, fordi at når han hatt en uke mellom hver kamp og kunne forberede skikkelig, det har ikke vært noe behov for så vidt å spare spillere. Jeg skjønner for så vidt poenget at det kunne vært nyttig muligens å la flere være i spill, men det er klart, nå etter landslagsoppholdet så er ferien over, for å si det sånn. Da er det virkelig alvoret begynner, og da får vi snart et god indikasjon på hvor dette tar i vei, og du spurte om troppen var sterk nok og sånt nå, og da per i dag så vil jeg si ja, fordi at nå har det, hvis vi har så beskjedent med skader som vi har nå, så tror jeg vi kan takle dette veldig godt, men bank i bordet. Jeg håper at vi fortsetter å ikke bli noe særlig skadeplaget, for da kan vi takle det. Men det er klart, det er noe av det som blir et spørsmålstegn utover i sesongen, om vi har god nok stall til å kunne takle og være med i 4 turneringer. Men er det et poeng det med at vi nå altså startet sesongen med 3 kamper med likt mannskap, og dermed ikke har fått i gang hele troppen før dette programmet her begynner? Altså, er det noe man kanskje kan få et problem med nå? Personlig liker jeg egentlig å ha en stamme i laget som blir brukt da, selv om fotballen har forandret seg, så at nå er det mer tropp enn en startelver egentlig. Men jeg vil jo forvente
utover I sesongen også, at I hvert fall på de litt større kampene så har Klopp en ramme som han kommer til å bruke. Så jeg ikke så veldig bekymret for det. Det jeg egentlig ikke, men altså, du ser jo for deg at han har en sentrallinje her med Alisson, Van Dijk, Keita, så har han de tre på topp, og så har du kanskje et bekkpar som nå har satt seg med Robertsen og Alexander Arnold, og det ikke så veldig mange plassene igjen. Så jeg tror kanskje at det noe av det han ser mot, altså, så kommer han til å bruke det laget der I de viktige kampene, og så benytter han hele troppen i litt andre oppgjør. Så jeg håper det blir på en måte utover I sesongen. Sånn som Shakiri for eksempel, han begynner å bli sikkert rimelig gira etter å få spille nå, men jeg tror ikke det noe negativt at han ikke har fått noe særlig matchtrening akkurat I siste. Det tror jeg nok går bra. Hva slags spillere ser du for deg at vi kommer til å se mer av etter landslagspausen, Tore? Ja, det Torben nevnte Shakiri, og det klart at det jo en av de som du føler litt spillekort, og viste seg frem i preseason, så, som kanskje mange hadde forventet. Vi skulle få se litt mer av enn det vi har gjort. Mm. Du kan kanskje også si at kanskje Klein får en mulighet på bekken kanskje bortekamp, kanskje allerede på lørdag, selv om jeg ikke tror det så altså, det muligheter her også. Men og på midtbanen så det folk ikke mye får sett I aksjonen og sånn, Fabinho og det klart at det blir jo slitage her, men samtidig så tror jeg Klopp liker å beholde en sterk stamme. Det synes jeg alltid han gjort når han har hatt mulighet til å gjøre det, og det tror vi også får se. Men det klart at de kampene her som vi snakker om, de på en måte inneklemt mellom to såkalte landslagsfri perioder, selv om mange spillere nå trener hardt og spiller kampe I det rommet med sine respektive landslag, så vil jo de kampene der, når de spilt, så vil det på en måte definere den første delen av sesongen. Mm. Mohamed Salah var jo torsdag på plass I Monaco som en av kandidatene til sesongens spiller, men den prisen gikk til Luka Modric. Hva tenker du om det? Var det fortjent, eller burde Salah hatt prisen? Ja, hvis det opp til meg, så mener jeg at Mohamed Salah hadde fortjent å bli årets spiller I Europa forrige sesong, men nå ikke jeg som bestemmer det da. Det vel gjerne sånn at de som vinner troféene, de får gjerne årets spiller og sånn nå, I hvert fall I ganske stor grad. Det var vel ganske tydelig denne gangen I hvert fall, med alle prisene til Real Madrid-spillere, eller tidligere Real Madrid. Ja, det ganske typisk, synes jeg. Dessverre så ble Salah skadet etter en halvtime I finalen, ikke sant? Og finalen også noe de ser mye på, tror jeg, med sånne kåringer. Så det er jo sterk prestasjon å på en måte bli nummer to, men jeg tror veldig få hadde hatt noe utsette på om Mo hadde blitt årets spiller. Hva tenker du, Tore? Var det urettferdig at han ikke tok den prisen? Kanskje, hvis du vurderer prestasjonene. Og tenker kun for sesong og hva det men du føler vel kanskje at Salah har hatt en knallsesong og kanskje det derfor ble litt stang ut hadde han hatt en 2-3 sånn sesong så eller prestert på høyt nivå I en toppklubb I flere sesonger så hadde han kanskje tatt denne men han kom som en komet I fjor og hadde ikke noe dårlig sesong I Roma for all del, skåret masse mål men han tok et stort skritt videre og det nok flere trofeer og vinne for Salah fremover, type. Grunnen til at jeg kom inn på Salah var jo denne snakken om landslagspauser, egentlig, og der har det jo vært litt turbulent nå den siste uka mellom Salah og det egyptiske fotballforbundet. Hvordan oppfatter du den saken, Tore, og tror du det vil påvirke Salah nå fremover? Ja, det jo egentlig en ganske stygg sak, og den har jo pågått over lang tid. Den begynte jo I vår før VM, der fotballforbundet plutselig begynte å bruke både navn og bilde av Salah I forhold til reklame, og på en måte solgte navnet hans sitt til et mobilselskap som konkurrerer med for eksempel Vodafone, som Salah knyttet opp til. Mm. Så det ble mye styr allerede da, og så var det jo den omdiskuterte treningsleiren I Tjetjenia, og bildet med en president, for å si det pent. Han vel blitt kalt mye rart, den
Kadyrov, som han heter. Og det ble jo litt rabalder da med organisasjoner som mente at Salah burde ha visst bedre enn å bli avbildet med han. Det har jo kommet helt tydelig klart fram i ettertid at det var en situasjon som Salah og alle rundt han mislikte sterkt. Og helt tydelig at det var noe han følte han måtte stille opp på. Og det er jo... Det viser jo litt av det spillet eller maktspillet han er kastet inn i Egypt, der han egentlig er en situasjon som han ikke helt kan kontrollere selv, og prøver nå å finne løsninger hvor han kan fungere sammen med landslag. Problemet er jo ikke medspillere, problemet er jo heller ikke at han krever særbehandling. Problemet er jo bare det at han ber om levelige forhold for å kunne fungere som landslagsspiller. For eksempel hadde han nektet og stilt opp i Tsjetsjenia på de bildene han ble bedt om å stille opp og lage bråk. Egypt hadde blitt slått tidlig ut, så hadde Salah blitt pekt på som en syndebok. Han hadde lagt bråk, han hadde vært vanskelig, ikke sant? Så det er en veldig vanskelig balansegang og et litt sånn vanskelig spill han har blitt kastet inn i, føler jeg. Og det som du spør om det påvirker han, det er vanskelig å si, men han bruker mye energi på dette nå, han bruker mye tid på dette nå. Så jeg tror dessverre at det påvirker han litt. Han er ikke startet som en rakett i år, men det er ikke veldig bekymret for egentlig. Så kanskje ikke vi har sett så mye av det enda, men jeg håper at den saken snart kan legge bak seg. Men det er jo veldig, hva skal jeg si, vanskelig for han, ikke sant? Han er på landslagssamling, du banker på døra på natta, og det kommer folk inn og krever selfie, men altså dårlig med security, dårlige forhold for å prestere som fotballspiller, så det virker veldig låst nå, altså, men på banen så virker han jo, du ser jo, altså kroppsspråket synes jeg virker bra, og smilet er der, og han skårte, ble matchvinner mot Brighton, så jeg er ikke veldig bekymret, men at det plager han, at han må bruke mye tid og krefter på dette nå, det gjør han, og så litt sånn uro i magen det kjenner jeg kanskje på. Du nevner jo kroppsspråket, jeg skulle egentlig til å si at ser man ikke egentlig litt annet kroppsspråk fra Salah denne sesongen enn forrige, at han liksom blir mer oppgitt når han bommer på noen sjanser og en del sånne ting, altså han har jo på en måte gått fra å være en uten de alt for store forventningene i starten av fjorårssesongen til å bli en superstjerne i løpet av sesongen. Ikke bare spille ving, men han skal levere det antallet målet han hadde i fjor også. Forventningen er jo helt annerledes. Hva tenker du, Torbjørn, i forhold til Salah og dette med fotballforbundet og den nye statusen han har og alt dette? Hvordan tror du det påvirker han denne sesongen? Ja, altså jeg enig i det siste du sa der i hvert fall, at han føler nok at han har et større ansvar på skuldrene sine. Det sitter, det har jeg også en liten følelse av, at det er litt, det er som du sier, litt mer faktor og blir litt mer opprakt hvis han misser en sjanse og så videre. Så det er jeg litt enig i, men det tror jeg vil komme med skåre et par mål og skjørte litt og sånt. Og angående det med den saken, så er selvfølgelig det aldri positivt. Men sånn generelt så føler jeg vel at fotballspillere er ganske flinke til å koble ut utensportslige ting i det de liksom kommer inn på det grønne gresset. Altså det er fotballspillere med svære problemer som allikevel har spilt kamper og greid å prestere, så totalt sett så tror jeg ikke det kommer til å bli noe stort problem, men selvfølgelig litt fortere at du kan få ordnet opp en sånn sak, det bedre er det. Det er jo mye positivt rundt Liverpool om dagen, men en annen som også har skapt noe støy er jo Simon Mignolet, som tydeligvis ikke er fornøyd med at det var Karius som forsvant på lån og ikke ham selv, og kalte vel det som en bizarr situasjon. Er du overrasket over at han tar den offentlige skittentøysvasken der, Torbjørn? Ja, jeg er det. Jeg er litt overrasket at han går ut offentlig. Nå var det vel et intervju i Belgia eller et eller annet sånt, ikke det? Og det kom, hvis det kommer noe sånn skittentøysvask, så er det gjerne når de drar hjem til, med lokale journalister eller fra hjemland og sånt, og kanskje er det litt oversettelse som forsvinner underveis og litt forskjellig, jeg vet ikke, men jeg er jo ikke, jeg forstår den godt egentlig, altså hvis han sier at han føler at han blir behandlet litt for lut og kaldt vann, så
så kan jeg forstå det, men jeg som sagt litt overrasket over at han tar offentlig, for det ikke sånn jeg oppfatter han som type. Men det bekrefter vel for så vidt bare det at du vil ikke forvente at Simon kommer til å være lenge på Anfield, det tror jeg ikke. Men jeg tror også han sånn profesjonell type at hvis han, når han nå blir i hvert fall frem til januar, så tror jeg han kommer til å være, gjøre en profesjonell jobb. Jeg ikke så redd for det, men det ligger i kortet at nærmest ved første og beste anledning så ligger det vel ant at han reiser hvis det passer Liverpool sånn, og at man får tak i en som kan komme inn for den, det tror jeg, men det er, ja, det er litt overraskende, men jeg tror kanskje Klopp følte et ansvar for Karius med det som hadde skjedd og greier, og at han hadde vondt for å si nei når han fikk en mulighet, så sånn er det bare. Hva tenker du, Tore? Ja, hvis jeg skal være ærlig, så forstår Mignolet litt. Det gjør jeg. Og altså, han har passert 30 år, og karrieren i Liverpool er jo egentlig over. Så at han ønsker seg bort, vil ha en 3-4-5 år i en annen klubb, det er helt naturlig. Og det var vel egentlig også det som var tanken. Men litt sånn som Torbjørn sa, på et tidspunkt så satte Klopp seg ned og hadde en god prat med Karius, og ting endrer seg litt. Og vi har et par talentfulle unggutter på keeperplass, men vi savner en som har erfaring og rutine fra Premier League. Det har Mignolet. Så rent logisk så hadde det vært omvendt at Mignolet hadde gått, Karius hadde blitt igjen. Men sånn ble det ikke. Det eneste jeg kan si, Mignolet, jeg synes han har vist, han har vært i klubben litt over 5 år, og han har hatt noen vanskelige perioder, men jeg synes han tross alt har taklet det bra da, uansett hva han mener om prestasjonene på banen, og viser litt karakterstykke, styrke. Og det er vel egentlig sånn jeg kommer til å huske nå, så jeg legger egentlig ikke alt for mye opp i det som jeg ser nå, at han brommer litt, det ser jeg ikke på som spesielt stort problem eller urimelig egentlig. Det kan vel kanskje oppfattes som en sånn lite siste forsøk på å få noe til å skje før overgangsvinduet stenger på fredag også, kanskje? Ja, han har vel hatt muligheten til å gå da, men ble vel aldri enig om lønn og sånt. Det var vel Napoli, var ikke det, som på en periode i hvert fall var ute etter han. Ja, og Fulham også vel. Fulham stemmer, ja. Stemmer, så han har hatt et par klubber som har banket på døra, men ikke tatt opp de tilbudene de har kommet med. Og, så litt skyld i det har han kanskje selv også, men som sagt, for klubben sin del så kan du si at De trenger jo en keeper på benken med en viss rutine, og nå er det Mignolet som er der, og det må han jo bare innfinne seg med. Liverpool har jo hatt 100% uttelling i de første kampene på veldig mange områder, og en som også har hatt 100% uttelling er Trent Alexander-Arnold, som har 3 gule kort på 3 kamper. Hva er det å si for han nå fremover, Torbjørn? Nei, jeg vet ikke om det har så mye å si. Det er klart, stiller han i en posisjon så det ligger an til at han sannsynligvis må innfinne seg at han får en suspensjon før jul, men det er litt spesielt, tror jeg. Jeg har ikke akkurat de situasjonene i huet, men det ligger vel liksom litt i kortet at han har vært litt rusten og vært litt på etterskudd i enkelte situasjoner, og så har resultatet blitt gule kort. Det er også spillere som har fått mange gule kort, og så plutselig så finner de ut at nei, nå må jeg skjerpe meg og prøve å unngå kort, og så greier de det, så jeg vet ikke. Men det er klart, for å unngå suspensjon, så har han kommet dårlig i gang, da. Det har han gjort. Men jeg vet ikke om det vil påvirke noe særlig. Altså, jeg synes jo suspensjonsreglene i engelsk fotball er nok så generøse. Får du 5 gule kort, så står du over 1 kamp, og Trent kan helt sikkert stå over 1 kamp han, uten at det på en måte har noe særlig påvirkning på det ene eller andre. Så det er noe så der. Det motsatte er jo på en måte at vi har jo ingen andre som har noe gule kort, så totalt sett så er vi jo snille gutter her.
Men nå har jo kommet litt nye regler når det gjelder suspensjon, med 5 gule frem til 19. ligarunde og 10 gule til 32. Hvis du får noen av de, så blir du først bestraffet med en kamp, og så med to kamper hvis du får 10 gule innen 32. Og så er det da, hvis du pådrer deg totalt 15 innen sesongen over, så får du 3 kamper og en skriftlig advarsel. Men hvis du ser tilbake på historien, så kan du vel telle, det vel en maks to gjerne fra Liverpool som har måttet stått over for en suspensjon for gule kort, så det jo egentlig en sjeldenhet. Så det er jo mye, hva skal jeg si, snillere regler enn i Norge for eksempel, hvor du etter hvert får suspensjon for hvert annet gule kort. Så det føler jeg vel ikke noe stort problem. Nå har det jo vært litt snakk om at han kanskje, som sagt, har kommet litt trått I gang, da, og hvis det har vært en som muligens hadde fortjent og fått seg pause, så var det han. Men jeg er egentlig av den oppfatning at jeg synes det bra at han spiller, og nærmest spiller seg I form, for han var en av de som kom senest tilbake I sommer på grunn av VM. Og jeg synes det høyeste nivået hans har fortsatt vært høyt. Altså, han har hatt noen helt glimrende innlegg innimellom. Problemet bare har vært veldig ustabilt. Det har vært noen som har havnet opp på rad 15 nå, men det beste han har gjort har vært veldig bra, og defensivt har han jo stort sett hatt kontroll. Så Trent tror jeg I bra rute, altså. Det bekymrer meg ikke noe. Bare for å nevne det også, det vel nye regler også I forhold til kort med køppene, at kortet bare gjelder I den turneringen man spiller, det ikke det? Jo, det stemmer, og det synes jeg synes de små forandringene som har vært er fornuftige. Altså det at du får etter antall ligarunder og ikke etter dato, det har jo litt med å gjøre at noen ganger, ikke sant, så det kanskje en del utsatte kamper, forskjellige ting som gjør, og dette vil da vil på denne, med dette opplegget her, så vil det bli mer stabilt. I tillegg så har det også vært sånn da, at hvis du får I Liga Cup eller FA Cup, så vil det telle, og så kan du da kanskje utnytte det for eksempel ved å sørge for å få ditt 5. gule rett før en Liga Cup-kamp, og så står du over en kamp du kanskje skulle stått over uansett. Mm. Så totalt sett så synes jeg det er små forandringer, men det for så vidt positive forandringer, synes jeg. Mm. Nå det jo også sånn at VAR skal jo bli brukt I Liga-cupen denne sesongen på når det spilles kamper på Premier League-arenaene. Hva tenker du om det, Tore, at man skal få videodomming også inn I engelsk fotball? Du positiv til det? Både og, vil jeg si. Det som ble testet ut I var I januar nå I EFA-cupen, det ble vel kanskje ikke den helt store suksessen og da tenker jeg kanskje mest for de som på stadion og ikke har muligheten til å se hva som skjer, hva dommeren faktisk holder på med og hvor den befinner seg og hvorfor ting tar tid og hele den greia der så vi jo I VM at de er videreutviklet der, og det vel kanskje det som altså hvis de skal satse på videodømming Så må de teste det enda mer ut, det må bli enda mer strømlinjeformer, de må ta mer læring masse på dette, og så jeg er ikke negativt at det blir gjort da, for eksempel I Liga-cupen. Litt usikker fortsatt på hva som rett å gjøre, det må jeg innrømme. Jeg synes jo vi har kommet langt, for eksempel bare med å få den teknikken som ble introdusert for noen år siden med om ballen inn eller ute og mål. Det synes jeg virkelig fremskritt, og det går så fort at det liksom bare et sekund, så merker dommeren på armen om ballen har vært overstreken eller ei. VAR blir litt annerledes, det litt mer komplisert, det går mer tid og Ting må skje raskt, det må skje raskere, tror jeg, hvis det skal bli introdusert I ligaen. Men det blir spennende å følge, og teknologi jo der for å hjelpe, så vi får se. Hva tenker du, Torbjørn, om VAR?
Ja, altså, jeg i utgangspunktet veldig positivt det var, og jeg helt overbevist om at det kommet for å bli, men for så vidt enig i mye av det Tore sier, altså, det var rett og slett, man var rett og slett for dårlig forberedt når man begynte å bruke EFA-cupen forrige sesong. Det ble alt for mye rot, alt for mye tid gikk, det var vel alt for uklart hvem som skulle bestemme. Det var jo vesentlig bedre i VM, selv om det en eller annen merkelig grunn sklei ut litt av på slutten, spesielt i begynnelsen i VM, synes jeg det var til dels veldig effektivt, og jeg helt overbevist om at det var flere avgjørelser på VAR der som gjorde at det ble riktig enn motsatte, og det må være hele poenget her, men så jeg veldig for det, men ja, det må gå seg til, og det må bli bedre, og det må bli bedre effektivt, og jeg må tenke mer på det, så det kommer, det jeg helt sikker på. Det har jo skjedd mye nå denne torsdagen her, men etter å ha spilt ved siden av Virgil van Dijk i de tre første seriekampene og uten å slippe inn mål, så Joe Gomez nå inkludert i Gareth Southgates landslagstopp mot Spania og Schweiz. Det har for øvrig også Adam Lallana og Jordan Henderson og Trent. Hva tenker dere om at Gomez nå tilbake i landslagstroppen? Jeg synes det helt fortjent. Altså, se på de tre kampene han har spilt. Han altså utifra, det bare tre kamprekter nok, men altså utifra det så tenker du at du nesten har en ny spiller. Alle har visst at midtstopperplassen har vært favorittplassen, så det der han skal spille, men det jo en veldig vanskelig plass å komme inn for en ung gutt. Han bare 21 år, ble 21 år i mai, så det ikke mange 21-åringer som spiller i midtforsvaret på et topplag. En stor klubb som Liverpool. Men han er imponert med. Han en av de som er imponert med mest hit den sesongen. Så har han selvfølgelig en fordel å spille på siden av Van Dijk. Han spiller på siden av egentlig en perfekt læremester og leder. Kan lære mye av det. Slipp kanskje ta de verste duellene, men allikevel han er imponert med, og det er faktisk noe glede med nesten til hver kamp å se hvordan han vil utvikle seg videre. Ja, han tok vel korsbåndet under spillet med U-landslag rett etter at Klopp kom til klubben. Så vidt jeg husker så kom Jürgen med en sånn uttalelse om at for en fantastisk vakker ung mann og litt sånt noe, og liksom hvor synd han syntes det var at han skulle være satt ute i så lang tid, og han gledet seg til å jobbe sammen, og når han kom fra Schalten var det vel, så husker jeg jo det at han gjorde inntrykk nesten med en gang under preseason, og direkte nok stort sett som venstrebekk. Men det var jo regnet som et stort talent, og det har tatt tid, men at det potensialet er der, det er jeg helt overbevist om. Altså, det synes jeg er veldig spennende. Han er på en måte en litt sånn Virgil van Dijk light, føler jeg, som har mye av det samme, bare litt mindre. Så hvem vet, altså, hvis han fortsetter og tar vare på de mulighetene han får nå og får spilt seg inn, altså, så har vi kanskje en midtstopper for 10 år. Altså, jeg føler at han har potensial til å gjøre det. Og han har jo vist også når han har spilt for England at han kan ta det nivået der. Han ble jo kåret til banens beste i en treningskamp mot Brasil, blant annet før VM. Så det er absolutt en veldig spennende spiller der. Altså, så det kan godt hende at vi kan komme til å spare en del titalls millioner ved at Gomez nå endelig slår gjennom. Ja, det virker jo som det et veldig godt samarbeid mellom Van Dijk og Gomez også. Jeg så blant annet Van Dijk snakket om hvilke spillere han hadde mest å gjøre med utenfor banen hvor Gomez ble nevnt, og man ser underveis i kamper at de enkelte ganger bytter posisjon for at Van Dijk skal ta den sterkeste duellspilleren, og det virker som de har en veldig god dynamikk der også. Ja, det tror jeg er veldig vesentlig. Altså, jeg tror Liverpool har slitet med det i mange år, om at de har hatt forsvarsspillere som på en måte har
hatt nok med seg selv, for å si det sånn. Nå har vi en sjef der, som ikke bare spiller selv, men han styrer alt rundt seg. Og ikke minst da for en 21-årig midtstopper, så vil det være viktig å hele tiden bli geleidet, bli forklart, få beskjed, hva han skal gjøre, og så videre. Så det tror jeg helt vesentlig, og det... Det jo ikke noe tvil om at det har vært en helt avgjørende årsak til at Liverpool har fått mer skikk på forsvaret siden jul, så det veldig positivt, ikke minst for Joe Gomez. Ja, og Van Dijk ikke akkurat en leder som viker unna ansvaret sitt heller? Neida, han konge han. Absolutt, og en sånn liten digresjon her, så har vi snakket mye om pengene Liverpool har brukt i sommer, spesielt i forsvaret, men Gomez var billig, 2-3 millioner. Robertson var billig, Trent gratis, så de tre til sammen koster kanskje drøyt 10 millioner pund. Men hva sier det om Liverpools arbeid med unge gutter, at du har på en måte både Trent Alexander-Arnold og Joe Gomez med i en landslagstropp for England nå? Nei, det veldig bra det. Altså nå, forrige sesong ble jeg litt sånn med tidlig exit i Liga-cupen og knallhard kjør i Champions League og for så vidt for å bli topp 4, så det åpnet seg i grunn ikke så veldig mange åpninger for unge gutter egentlig. Det var Trent som på en måte etablerte seg på førstelaget. Men det ikke noe tvil om at Jürgen Klopp veldig åpen for å få inn unge gutter. Han alltid villig til å gi dem sjansen så lenge liksom muligheten åpner seg for den. Jeg følger en del med på reserve og juniorlag og sånn, og du kan si det kanskje ikke noe sånn fantastisk resultat hele tiden, men jeg synes det mange fine typer der. Og jeg tror ikke Trent Alexander-Arnold den første som kommer til å etablere seg på førstelaget fra akademiet under Jürgen Klopp. Altså, jeg tror det kommer flere. Og jeg tror også det har blitt en situasjon nå at det flere av de største talentene som rett og slett går til Liverpool, for de regner med at de får en større sjanse der enn i Chelsea eller Manchester United eller Manchester City. Hvor det veldig trangt og du heller blir lånt ut til en klubb i Europa i stedet. Mm. Så det også noe som har vært veldig positivt med Liverpool de siste sesongene. Når du først nevner det, hva slags spillere ser du for at kan få en debut i denne sesongen her da? Kan si de tre som på en måte ble singlet ut etter preseason var jo Curtis Jones, Rafael Camacho og Nathaniel Phillips. Dem jo flyttet permanent til Melwood, så jeg vil forvente at i hvert fall minst en av dem får en bra sjanse. I tillegg så har jo Rian Brewster fått en ny kontrakt og i realiteten erklært som et medlem av førstelagstroppen og fått drakt nummer 24, som liksom forteller litt om at dette en Klopp virkelig føler kan ha en mulighet når han skadet. Han blir antagelig ikke spilleklar før nærmere jul, men der har du et lite knippe i hvert fall, som jeg tror veldig nærme, og jeg vet ikke om han slipper dem løs mot Chelsea i Liga-cupen, men de i nærheten, og de har gjort det bra under preseason hele veien, og fikk være med hele veien, og han vet de der, så hvis det kommer en åpning, så kommer han til å bruke den. Hva slags posisjoner spiller disse i, for de som ikke vet det? Curtis Jones jo en sånn etterutgave av Steven Gerrard, må man vel egentlig si, en sånn allsidig midtbanespiller med driv som kan score mål, som mest offensiv av legning, men som kan gjøre det aller meste på midtbanen. Camacho i utgangspunktet en kant, men som også spiller bekk, altså en spiller med gode innlegg, slepen portugiser. Nathaniel Phillips en sånn litt sånn utenom det vanlige type som var i ferd med å slutte med fotball, men som fikk muligheten i Liverpool. Han sønn av en tidligere spiller i Bolton, og som i utgangspunktet ganske britisk midtstopper, synes jeg. Bra i duelspillet, bra i lufta, men som også har vist at han kan være bra på bakken, og som sagt har hatt en veldig bra utvikling og gjorde det bra under preseason. Mens Rian Brewster ble toppskorer nå i VM for U17-landslag.
Ja, hvis jeg ikke rører, at det var I hvert fall et VM for alderspresidentens landslag, jeg tror det var U17, og som har bøtter inn med mål på både England og på juniorlaget til Liverpool. En sånn typisk spiss med fart og lukter mål og løper I luker og har vist at han kan score på en nær sagt alle nivåer, så... en veldig sånn spennende type, en sånn liten Michael Owen kanskje. Så det, ja, det blir artig å følge de gutta der. Nå det jo en ny kamp nå på lørdag mot Leicester. De fleste av de her kanskje ikke klare for den, men ut fra det du så mot Brighton, Tore, ville du gjort noen endringer på laget til kampen nå I helgen? I utgangspunktet ikke, og jeg tviler på at Jørgen kommer til å gjøre det hvis ikke det noen som får føling med et eller annet, eller andre grunner må trenge en kvil, men det jo muligheter til å gjøre det, absolutt. Det vel blitt nevnt et par ganger allerede, men magefølelsen at han kommer til å gønne på. Det pause etter den kampen, men kanskje bytte inn spillere litt tidligere fra bank, muligens, enn det han har gjort så langt den sesongen. For gitt det kvart og 20 minutter, en eller to av de som vi kanskje må lene oss litt på når vi begynner å rullere mer på laget. Men det en krevende bortekamp, og jeg faktisk mer usikker på denne kampen enn for eksempel mot Pelle Sporte. I de siste årene som vi har hatt en mye dårligere rekord I Leicester synes jeg egentlig alltid det har vært en vanskelig bane for Liverpool. De har kommet godt I gang, vunnet 2-3. De var de om fortsatt suspendert, men de har et jævnt bra lag, og de kjemper fra avspark og kommer til å gjøre det vanskelig for oss. Så, men for all del, vi gode, vi, og jeg håper jo at en av de tre på topp klarer å pirke inn et eller to mål. Mm. Hva tenker du om kampen nå til Helga Torbjørn? Jeg inne på mye av det samme, men angående laget så jeg enig med Tore. Jeg tror han kommer til å bruke det samme laget, men altså, du kan si der du vel kanskje ville anta at han kunne vurdere å sette inn folk på midtbanen, men Wijnaldum og Milne var kanskje Liverpools to beste spillere I siste kampen. Så kan du si skal han la Lovren, hvis Lovren hadde vært klar, det han vel ikke da, men Matip vel kanskje klar, men altså hvorfor forandre på et forsvar som har holdt buret rent I tre kamper, altså det tror jeg ikke han kommer til å gjøre, altså så jeg tror han kommer til å kjøre med det samme, men det kan godt hende for eksempel at hvis vi sliter litt, at Fabinho kommer inn på for å prøve å gjøre det litt mer trygt på midtbanen, kanskje. Så, men altså, Leicester det jo absolutt en kamp. Det en sånn type kamp som jeg føler at hvis Liverpool mener at de skal være titelutfordrere, så må de vinne de fleste av de kampene der. Palace var en lignende kamp, egentlig for meg. Men Leicester litt sånn at de har litt tradisjon med at de har et par sterke midtstopper her. De greier som leger og lager litt plunder på dødball. Nå var de borte, og det bra, for han bestandig et sånn uromoment, men de har bra med fart fremover allikevel. Så, og de, generelt så det nok så vanskelig å ha med å gjøre hjemme. Så det blir en tøff match, men det også en kamp som jeg føler Liverpool en snev favoritt å ta alle tre poenget, og det hadde vært det perfekte. Fått fire kamper nå, 12 poeng, og så kan vi da gå til den berømte landslagspausa, og så begynner det for alvor etterpå. Mm. Med det så tror jeg vi takker for oss denne gangen. Det I hvert fall ikke noe tvil om at det blir en veldig spennende høst å se frem til. Jeg regner med dere, gleder dere også. Det blir kjempeartig, helt klart. Ja. Takk til alle som har lyttet til oss. Abonner gjerne på oss I iTunes eller på Spotify, og så får du ferske episoder etter hvert som de dukker opp. Takk for at dere var med, Torbjørn og Tore. Og da gjenstår det bare å takke for oss, og så på gjenhør senere. Ha det bra, Svenge! Ja, ha det godt! Ha det!